Vi lever i en fantastisk verden full av muligheter. Men det kan også oppleves som komplekst og overveldende. Når ting ikke fungerer som de skal, betyr det ofte at standarder fraværende. Men når standarder brukes, blir livet ofte mye enklere. Standarder bidrar til å gjøre verden tryggere, renere og mer effektiv. Fra mattrygghet til datamaskiner. Fra helse til ny teknologi. Det finnes mange utfordringer knyttet til miljøet, økonomien vår og samfunnet generelt. Standarder kan gjøre en positiv forskjell i livene våre, fordi de bygger på internasjonale erfaringer og kunnskap. I dagens stadig skiftende verden bidrar standarder til å skape vekst, åpne globale markeder og gjøre handel mer rettferdig, også for utviklingsland. Standarder kan bidra til å håndtere globale utfordringer som klimaendringer, trafikksikkerhet, energi og samfunnsansvar. Standarder berører nesten alt vi gjør. De binder oss sammen, gjør oss mer produktive og kreative. De gjør det mulig å utveksle ideer og fremme innovasjon, og de bidrar til god helse og sikkerhet. ISO verdens største utvikler av frivillige internasjonale standarder. Det finnes over 18 000 internasjonale standarder for nesten alle områder innenfor samfunn, teknologi og næringsliv. I over 60 år har ISO hatt et nettverk av nasjonale standardiseringsorganisasjoner i ca. 165 land som samarbeider på tvers av landegrenser. ISO bygger tillit i dag, i morgen og for framtiden.